Jazzmusiker Stian Omenås fra Valdal debuterer denne veka som teaterkomponist. Han har laget musikken til teaterstykket Jugendfeber. Det er et drama om en litt sprø apoteker som nok er mer opptatt av alternative behandlingsmetoder enn medisin. Det kan egentlig være veldig enkelt, for det er så masse informasjoner der. At det er fint at den skura går litt i bakgrunnen. Ja. Men når rytmen er ferdig, så må den stoppe. Sånn at jeg er ganske fersk på teatermusikken. Jeg er jo egentlig live-musiker og jobber liksom akustisk mest. Der og da. Nå komponerer jeg musikken og spiller den inn og gir den fra meg. Mm. Ok, men mange. Han er en improvisasjonsmusiker som er flink til å tilpasse seg, samtidig som han er veldig flink til å komme med egne innspill. Og jeg føler meg veldig trygg på at han leverer kvalitet. Nå er vi på Jugendstilsenteret i Ålesund og liksom blir kjent med huset, alle rommene vi skal jobbe i, og komme inn og finne de riktige stemningene som vi har lyst til å bygge videre på. Det blir en slags tidløs, ganske underholdende forestilling der barna skal være med og se. Det her er en syngebolle som jeg kjøpte i Kina. Det er som å spille på et glass, egentlig, så når den får en, så synger den. Det blir ganske sterkt da. Ganske svagt. For å skape dynamikk i musikken og ting som, ja, så da bruker jeg ganske mye perkusjonsinstrument. Det er liksom siste krydder da. Så står det et veldig flott piano her oppe, som jeg faktisk bruker til å ta opp mye av musikken. Og det også er viktig, da får jeg sitte i de aktuelle rommene der musikken skal være, og spille inn. Eller hvis stemmekvaliteten blir den riktige, da? Ja, og så har jeg forflyttet meg ned i kjelleren her, der jeg på en måte legger på de andre instrumentene. Så det er en prosess som er veldig sånn, som blir laget på huset der forestillingen skal spilles. Av streik er det ikke noe værvarsel, men dagens sjårbilde, det skal dere få her.